Du er jo en ekte spanagutt, Magnus, og ja, valget var kanskje ikke så vanskelig, eller? Nei, det er jo her jeg er født og oppvokst og har tatt mine første skøyteskjær. Og jeg trives veldig godt her. Samtidig som jeg synes jeg har en bra treningskultur og en bra treningshverdag som kanskje var avgjørende at jeg ville fortsette å bli her da. To nye år i moderklubben. Du hadde sikkert muligheten også til å kunne dra andre steder. Hva er årsaken til at du velger å bli her i hvert fall to år til da? For det første så har vi jo Sparta Tæl som jeg vil takke, og jeg føler meg trygg i Sparta, og jeg har hatt en progressiv økning i Sparta helt i veien, så jeg vil fortsatt ta neste steg, og det føler jeg er riktig i Sparta. Jeg er så fornøyd at dere, selv om det ikke ser sånn ut, så er Sparta, det er liksom på vei oppover igjen. Og det som er gledelig, det er at guttene de signerer to nye år for at de har lyst til å være med på en reise. Og vi snakker ofte om denne reisen, ikke sant, og sånt nå, men nå er det på gang. Nå er det på gang. Og myk å være, bare for å ta det med en gang, alle som legger inn gang etter gang, hjelper klubben i sitt hjerte, det er, jeg er bare heldig som får lov å være, ja, nå håper jeg å si tryne, men det er jo, alle snakker liksom om Spartatæl, men det er, Spartatæl er hele byen. Det er fantastisk moro. Så er det litt sånn spennende å takke Spartatæl dem da? Ja, det er jo også bensin på bålet vårt da. Det er jo, jeg synes jo det er storart da. For det er jo, det er fantastisk moro å se at du, nå hadde vi jo en spleis på oss nå. Den skulle egentlig vare i 44 dager. Da skulle vi få tak i 50 000. Det tok... ja, da har det tatt 7 dager. Nei, ikke det engang. 6 dager tok det. Så har vi 52.300 kroner på Ibsen, og det, eller på spleisen, og det er... ja. Og så er det at vi elsker Sarpinger. Vi gjør det. De lokale pokalene, de er liksom... det er noe eget. Det er sønn til han. Ikke sant? Det er nabogutten, ikke sant? Du går og ser, kommer og henger den i korset her i Sparta Amfi. Vårt eget kjøtt og blod. Yes, vårt eget kjøtt og blod. Det er neste, ja, det er fantastisk moro å se. Jeg er så glad for det. Det er, ja. Og så har dere utsjoner, det stopper ikke der, det fortsetter. Vi gir oss aldri, vi. Vi gjør makene. Nei, etterpå nå skal vi utsjonere ut gullhjelm. Signert av hele laget, en t-skjorte, signert av hele laget, drakta til Niklas Rost, som han selv har donert. Det er den drakta han hadde se på brøstet første gangen, når Jonas Andersen ble skadet. Han, så du ser liksom at han er sydd på. Og det er ikke noe, det er ikke noe syerske som er på jobb der. Det er collector's item, for det da. Det kan du trygt si. Så, og den er også signert selvfølgelig. Vi har kølla til Jonas Oløs, signert fra Friborg Gotteron, når han var der. Og vi har et bilde av Jonas Andersen, og vi har en drakt av Jonas Andersen. Så det er godbiter, vet du, på lager nå. Og det håper vi genererer nok til at neste mann setter pen til papir. Hvis vi ser på noe helt annet, nyheten snakker jo om at det kommer en tilstandsrapport hvor Ira Hallevi står i nå. Knoll! Skøt og ball! Henrik Knoll! Hva tenker du om det? Ikke bare Erik Knoll! Jeg er jo født og vokst på Alvim. Jeg er nærmest nabo til Sparta Amfi. Jeg elsker den plassen her. Jeg har vært der hver dag. Siden jeg var 4 år, fatteren tok meg med her. Han var vakt i Amfinn i 37 og var materialvalgt der på fotballen i 38, heter han Rusla. Jeg elsker Sparta Amfi. Tog har gått. Det står på perrongen og drar i hornet. Og, ja, bare her vi står nå, Ole. Nå er det sånn at nå jobber jeg litt med det greiene her, sånn på fritiden annet enn Sparta der da. Bare her vi står nå, så ser jeg tre kjempestore feil som potensielt kan være ja, det kan være skrotningsgrunn på andre bygg, for å si det sånn. Men det er mye historie her da. 56 år, vet du, historie. 3 NM-gull og 4 seriemesterskap. Det er
legender inn og ut land det. Det for eksempel så har vi jo poengrekordholderen i, som beste utlending i svensk hockey. Han herfra. Sarping med NHL-kamper. Så det jo en, det jo en ishall med sjel. Jeg kaller det for en ho, jeg. For det liksom en moder. Det og det liksom, når jeg ser liksom folk spetter snusen sin på gulvet, så blir jeg forbannet. For at du spetter på gulvet hjemme, eller? Det gjør jo ikke det. Nei, det her hjemme, men... Men du klar til en ny katedral i Sarpsborg? Ja, det jeg. Så... Så jeg håper jo at politikere, om de ikke får det til alene, så spør om hjelp. Gå ut, aktivt søk etter hjelp. Sarpsborg er ingen rik kommune, og de har hjulpet oss mye, dem. Vi skal ikke ta ifra Sarpsborg kommune noen verdens ting. Men Spartan 4 nå, nå er det bra. Nå må man nesten få hvile. Nå har det vært bensinstasjon her, det har vært bowlinghall her, det har vært hockeyhall her, det har vært alskens rart. Nå er det på tide. Nå må vi få hvile.